God kveld og velkommen tilbake til Dagsrevyen. Nyhetsbyrået Reuters melder i kveld om flere lekkasjer i #skyldig-saken. Pressen har nylig mottatt røyksignaler om at en god venn av handels- og næringsminister Trond Giske nylig har mottatt et nyopprettet og ikke-kameratslig statsstipend til sin gründervirksomhet. Hei alle sammen! Jeg heter Peter Syse, og jeg har krøller. Store, runde krøller som får en ekstra afrikansk vibe over seg når det regner. I dag er jeg her på frisørmessa i Lillestrøm for å snakke om utfordringene rundt det å ha krøller. Hele livet mitt har folk foreslått at jeg skal fjerne krøllene og kjøre Geir Lippestad-stilen. Men selv det vil ikke hjulpet. Selv om jeg glattbarberer hodet har jeg krøller. Krøller er en livsstil. Det er en saying at jenter liker krøller, og den myten kan jeg si meg delvis enig i. Jenter vil veldig gjerne ta på håret mitt på fest, og mange mener dette er et sikkert kort å skaffe seg litt dirty action på lørdagskveldene, men der vil jeg protestere. Det eneste jeg har oppnådd med krøllene mine er en svett klem fra min kontaktlærer på ungdomsskolen, og en invitasjon til hennes datters borgerlige konfirmasjon. Man ble heller ikke den kuleste gutten på Oslo Handelsgym med kallenavnet Else Kåss Furuseth. Så etter flere slike nedverdigende opplevelser var jeg lei av stigmatiseringen og bestemte meg for å gjøre noe konstruktivt. Så, i stedet for å bekjempe krøllene, bestemte jeg meg for å bruke krøllene til noe nyttig. Jeg skulle spre krøllene i flere kanaler, vise at krøller kan forandre verden, at krøller er swag, at krøller kan hashtagges, at krøller lar seg instagramme, og at krøller har et utall bruksområder som bare skriker etter oppmerksomhet. I klartekst, jeg bestemte meg for å bli Peter Syse, verdens første krøllegründer. Jeg innredet rommet mitt med digre plakater av Josh Groban og Art Garfunkel, og startet i det små med min egen Twitter-konto. Ved brukernavnet @klassenskrølle kom jeg med daglige tweets om hår og moro. Responsen lot vente på seg, men etter at jeg tweetet følgende tweet: kjønnshår, genetisk krøll eller miljøpåvirkning, ble folk oppmerksomme på meg, og jeg fikk retweets fra både Øyvind Fjellheim og Dan Børge Akerø, og bestemte meg for å ekspandere aktiviteten. Gjennom et ukritisk samarbeid med frisørsalongen Bare Krøll skapte jeg bloggen Blond Afro, der jeg la ut bilder av meg selv med ulike krølleinspirerte frisyrer, ikledd krøllete dresser fra Køhl Lagerfelt. Jeg søkte også om sponsorpenger fra Norges Curlingforbund, men de så ikke humoren i det. Det gjorde derimot verdens rikeste kvinne, hertuginnen av Alba, og pengene strømmet plutselig inn. Parallelt med bloggingen opprettet jeg også en egen Facebook-side som raskt fikk over 3000 likes, og en Instagram-konto der folk daglig kunne gjette hvem sine krøller jeg tok bilder av. Sammen med Trond Nagel Dahl skrev jeg superhitten I kissed a curl and I liked it, yeah! Og i samarbeid med Kølsberg Bryggerier lanserte jeg rusbrusen Vin og øl blir krøll. Da jeg til slutt gikk tom for venner med krøller og måtte poste bilder av brysthåret til pappa på bloggen, hadde jeg nok kapital til å ta krøllene til neste nivå og starte en egen butikk på CC Vest. Krøllebaserte produkter som krøller på boks, krøller på tube, spray curl, krøllete møbler, makrøll i tomat, filmtrilogien Krøllenes herre, Krøllenes brorskap, 2 krøller, og atter en krølle, og sist, men ikke minst, Peter Syse, Min Kam, en krøllogi i 6 bind. Jeg var millionær før jeg fylte 20. Men så gikk det nedover. Etter et par år med dette kjøret ble det bare for mye. Jeg ble mer og mer innesluttet, slukket lyset og la meg en krøll på sofaen. Jeg gjorde ting med håret mitt som fikk 8 Motown-artister til å snu seg i graven. Da en morgen ble observert på McDonald's med utrettet hår og brylkrem i hodebunnen, var media nådeløse, og jeg mistet all form for inntekt. Det gikk så langt at jeg ble tvangsfløyt til Hvitekrusland for å legges inn på rehabiliteringsklinikk for voksskadde krølltopper. Det tok noen år i den radioaktive strålingen, før krøllene spratt på plass igjen. Etter 3 år med intensiv kuring og curl og paste, ser jeg nå for meg et nytt krølleimperium, basert på produkter for ortodokse jøder, kalt Jekrusalem. Dette er første steg mot å igjen bli alfaen innenfor krøllbusinessen. Jeg er på Twitter, så hvis alle i salen vil bli mine followers, hadde jeg vært utrolig takknemlig. Logg på twitter.com og add meg. Brukernavnet mitt er naturligvis Alfakrøll.